Er det kult da? God tur! God tur! Det var ikke fort den her, for jeg var noe her. Men nå er det ikke legget opp. Den var bra. Oi, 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 vi tar fart da. Nå går det rett ned. Nå er det bare å ta haia dagene, ja. Nå. Ja, det sier du først nå, ja. Ja, det var gærent. Jeg må bli litt kul. Ja, det var flertallet. Nei, vi har gått på plassen. Ja. Det er bare å